Skal se, her ser du disse formasjonene som jeg snakket om. Så de også bortover I evigheter. Skal se her. Alle de samme. Og så det en utrolig flott bred som kommer ut akkurat der vi har den lille båten. Ja, der bodde vi over. Det noe hollandsk. Så det øynene ser også den. Ja, altså det ja, det helt ufattelig. Helt ufattelig. Ja, det synes jeg også. Det Anne Eva Bergman, det. Ja, det jo det. Profilen praktisk alt identisk. Har du vært på sånn? Jeg har aldri vært det. Har dronningen blitt digital her, eller? Ja, jeg digital. Absolutt. Ja, jeg forstår. Veldig, veldig høy, fin kvalitet. Ja. Absolutt. Det et lite kamera Canon, PS7, så det ikke så... Men det veldig godt, synes jeg, da.